Ja, da er vi på oppgave 136 på side 17. A. Konstruer en sirkel med radius 5 cm. Kall sentrum A. Da har vi først et linjestykke med bestemt lengde. Og det skal ha lengden 5. Så går vi på sirkel, definert ved sentrum og periferipunkt. Derifra. Til dit. Sånn, og da har vi gjort oppgave A. B. Tegn en tilfeldig radius som treffer sirkelen i B. Ja, det trenger vi ikke, for det har vi gjort. C. Konstruer normaler til radien i A og B. Normallinje. Der og der og der og der. Da har vi gjort oppgave B. C. Konstruer normalen fra A treffer sirkelen i D. Da tar vi skjæring mellom to objekt, mellom normalen og sirkelen. Da får vi opp C og D, C her nede og D der oppe. Oppgave D. Konstruere normal til radien i D. Da er vi tilbake til normallinje igjen. Normal til den i det punktet der. Denne normalen treffer normalen fra B i punkt C. Da lager vi et nytt punkt, skjæringspunkt, mellom de to linjene her. Og det får vi der. Og nå ønsker vi ikke å se punktet C lenger, så det slår vi av, og så endrer vi navnet på den her til C. Stor skje, husk på det. Ok. Oppgave E. Hva slags figur er ABCD? Tegner vi en mangekant opp på A, B, C, D, tilbake til A. Den figuren der, det er jo en firkant. Alle vinklene er rett, alle vinklene er 90 grader, og alle siden er like lang. Og alle siden er like lang som radiusen, og radiusen var jo 5. Så det her er et kvadrat med sider på 5 cm. Svaret på E er at A, B, C, D er et kvadrat med sider på 5 cm. Ok. Og vi kan bruke måleredskapene for å bekrefte det. Alle vinklene 90. Da kan vi måle siden. Der. Den er 5. Den er 5. Den er 5. Og den er 5. Pynte litt på skriften her borte på svaret. Mellom stor og feit. Så oppgave F. Hva er forholdet mellom arealet ned til sirkelen og ABCD? Forhold i matematikk, det betyr hva du får når du deler noe på noe annet. Så på oppgave F, forhold, er det tallet du får når du deler tall på et annet tall. Det er det første vi kan si. Ok. Så
hva er det slags tall vi skal dele på hverandre her? Jo, det er arealet til sirkelen. Og arealet til en sirkel, det er jo pi gange r gange r. Så ser vi den her, arealet. Arealet til sirkelen er, så tar vi opp symbol. Så har vi finner pi her. Kanskje det der? Nei. Er det den? Ja, vi sier det. Og så gange. R. Og så på nytt igjen. Gange. R. Som i dette tilfellet er gjør om til 3,14 ganger 5 ganger 5 og det blir jo til så vi tar opp kalkulatoren igjen 3,14 ganger 5 ganger 5 lik 78,5. Og det er arealet til sirkelen. Arealet til det kvadratet. Er og da tar du jo bare side gange side 5 gange 5 det er 5 gange 5 som lik 25 så da vet vi det Så skal vi skrive ned at forholdet sirke mellom sirkelen og kvadratet 78,5 delt på 25 så var lik kalkulatoren igjen 78,5 delt på 25 lik 3,14 3,14 og det det samme som Hvis vi tar arealet på sirkelen her og deler på kvadratet, så får vi tallet pi. Jeg endrer litt her. Vi fikk feil pi-tegn her oppe. Den pi-en der blir litt for stygg. Vi tar heller ut den pi-en. Ok. Så det da svaret på f. G. Tenk deg at sirkelen har radius 8 cm, og at du utfører konstruksjonen om igjen. Hva blir forholdet mellom arealene? Ja, vi skal ikke utføre den konstruksjonen, vi skal bare tenke oss at vi gjør det, så her blir det jo å regne på nytt. På F. Nei, vi har kommet helt til G. Sirkelen, sirkelens areal, den 3,14 gange 8 gange
motoren. Kvadratets areal. Areal. 8 gange 8. Og det blir da lik 64. Forholdet mellom arealene blir da 200,96 var det der. Ja. 200,96 delt på 64. Som lik 200,96 delt på 64 lik. Det blir også 3,14. Som det samme som pi. Så uansett altså om vi lager større sirkler og gjør akkurat det samme eller mindre sirkler og gjør akkurat det samme, så vil vi få samme resultat. Så uansett så vil et kvadrat i en av kvadrantene her være hvis man tar sirkelen sitt areal og deler på det arealet, så vil vi få tall. Pynte litt på skriften igjen. Så. Og det var da skal vi ta oss og variere fargene også, vi kan se forskjell på forskjellige delansvaret. Ja. Da vi ferdig med den og lagre den sånn.